kveldens episode av Kjetil og Kjartan Show sjekker vi blant annet om folk ønsker å lytte til taler. We will never find a country that is as nice and beautiful as Sweden. I have to be open about that. Vi spør også om norske hus godt nok ventilert. Fordi jeg veldig opptatt av... veldig opptatt av dette her med ventilasjon. Hjertelig velkommen til Kjetil og Kjartan Show. Som jo et TV-program hvor vi tar og ser nærmere på ting I samfunnet. Og vi gjør det da med hjelp av skjult kamera. Og I dag så har vi jo da selvfølgelig en del ting vi har lyst til å se nærmere på. Har vi ikke det? Det har vi. Her den nye næringspolitikken, står det I Dagens Næringsliv. Ifølge samme artikkel så satser Stoltenberg-regjeringen mye på innovasjon og nyskapning. Og staten har jo også et eget organ som heter Innovasjon Norge, som nettopp deler ut penger til ulike former for nyskapende prosjekter. Da lurer vi litt på, har det blitt sånn I Norge at det mulig å få støtte til nesten hva som helst? Jeg tok tur ned til Innovasjon Norge for å presentere noen litt luftige planer om en kaffebar. Mens det jeg egentlig var ute etter, det var jo da å få karret til meg en gratis jordomseiling. Ja. Men han spurte etter noe som jeg må Hei. Finne. Gunnar Ståhl Sveen. Ja, du har gode ideer. Jeg ønsker å starte en kaffebar på Sørensand I Norge. Og lurte på om det mulig da å få støtte til selve kaffeproduksjonen I Norge. Ja, altså, det importerte råvarer, kan du si. Ja, og da med reise, så jeg kan kjenne på kaffesmaken I de andre landene. Ja. Hvor langt har du kommet I planleggingen? Har du liksom sted og kostnader og sånt nå? Jeg ønsker å se templene på Bali. Jo, det jo mange som ønsker det, men jeg ønsker å seile nedover Nilen. Det ikke, vi ikke med på sånne aktiviteter. Altså, det som poenget for oss, det forretning. Jeg klatrer I Himalaya. Ja, det... Dette utenfor vårt område. Vi jeg må få støtte. Ja, støtte til hva? Vi går på Bolshoi-teatret. Ja, men det har ikke noe med kaffelaging I Norge å gjøre. Ja, vi prøver de varme kildene I Reykjavik. Ja. Finne mål og... Så jeg må få støtte. Nei, du får ikke støtte til sånn. Jeg må få støtte. Nå må du høre på meg. Ja. Ja. Når du har vært på den inspirasjonsturen I verden og kommet hjem... Vi drar på San Siro Stadion. Nå må du høre på meg. Nå må du høre på meg. Nå må du høre på meg. Ja. Ja. Ellers så må vi avslutte møtet, for jeg har ikke tid til å sitte her og høre på dine ønsker om å oppleve verden. Da, jeg må få støtte. Du får ikke noe støtte til den studieturen. Vi drar til Kambodsja. Nei, du får ikke noe støtte til det. Strennene der. Jeg tror vi kan avslutte samtalen, fordi den reisa du skal se for deg, den kan ikke vi være med å støtte. Han sa det var noe normalt, men... Neida. Han skal ut og reise, han vil seile på Nilen, besøke... tempel på Bali. Bare visvas. Telefonen her virker ikke. Nei. Reparerer du ikke telefonen? Jo, vi gjør jo det, men hvis du har kjøpt den her, så kunne vi reparert den. Ja. Men jeg tror det vil koste like mye som å nesten kjøpe nyen, altså. Jeg kjøpte den her for 30 kroner for 30 år siden. Ja. Kostet 30 kroner. Ja.
Den veldig god som nye. Men den hva er dette for noe? Det en telefon. Men hvor jeg legger på telefonen? Nå skal jeg legge og slenge på røret. Da trykker du på den. Men når du skal slenge på røret, du skal uttrykke kjensler. Når jeg slenger på røret, slenger jeg på slik. Da trykker du på denne myten. Men høyre deg andre enden at jeg slenger på, hvis jeg skal slenge på. Jeg får sjau. Jeg får sjau på deg. Du får gjøre det. Ja. Bykasje. Jeg sitter her med en bok om skikk og bruk i Norge av Toppenberg. Toppenberg skal det være. Og der står det litt blant annet om hvordan man skal forholde seg eller oppføre seg da, når andre holder en tale. Blant annet så skal man da lytte og late som man er interessert. På den måten vise at talen er interessant. Men dette her er jo i Norge, men hvordan er dette her i Sverige? Det lurte jo vi på. Det lurte vi på. Så vi dro da til Göteborg, til en ganske snobbete restaurant, hvor vi da, midt under middagen, bestemmer oss for å reise oss og holde en tale. No. Yes. Mary, please just say to her. Excuse me, would you just allow me to say a few words? Because it's been so delightful coming here to Sweden, and we really enjoy it here. And we think the Swedish people are really nice to us, and they've greeted us in the friendliest way. And I want to say thank for that. Thank you very much. Because we've been all over the world, and we would never find a country that is as nice and beautiful as Sweden. I have to be open about that. And it really fills me with pleasure just to say this and be open about it. And I can see this is a nice restaurant. This is no place for a working class people. I can see no working class people in here. Don't you think so yourself? Oh, definitely. You like this place, don't you? Oh, sure I do. Maybe I should add some... You want to say a few words as well? Oh, yeah, sure. We were actually here yesterday as well, and the waiters, they served us with the uppermost politeness that you would never expect in England, and neither in Italy, for that matter. But that's true, Lord Marriott. Really, it is. And today we just had a starter here. And for the main course, actually, we have chosen from the upper class menu. We have chosen a sauce based on mushrooms, haven't we, Lord Marriott? Yeah, and that was the greatest part of it. And actually also a medium done mousse with creamy sauce attached to it. And for sure this restaurant is not based on working class mentality. I could see that from the interior of the place. That's what I wanted to say, actually. Well, and hopefully all of you can enjoy your dinner. And we can have a toast together. Maybe we toast for it. Cheerio. And thank you for your friendliness. I would never expect Sweden to be such a nice country. Actually, one of the nicest countries we've ever been to, Lord Marriott and myself. So, cheers for that. Cheers. Thank you. Nice having said that. I just had to say it. Because I really feel it. Yeah.
sitter her med en artikkel fra TV-aksjonen 2006, hvor det står at den gikk fantastisk bra. Og i overskriften her så står det også at TV-aksjonen passerer 200 millioner kroner, og videre at givegleden til det norske folk overgår alt vi tidligere har sett. Og samtidig så vet vi også at stadig flere mennesker gir via mobiltelefonen. Men hva hvis man har masse giveglede, men er raka fant? Hva gjør man da? Jeg dro til inkassobyrået Lindorf for å forklare at jeg hadde gitt en relativt stor sum i veldedighet på vegne av mobilselskapet. Martin Iversen. Ja. Jeg har kommet hit på grunn av inkassokrav. Ja. Jeg har jo mobilselskap som jeg har vært medlem av. Ok. Og da har jeg fått for stor regning. Hva heter selskapet? Og jeg har vært innom de fleste. Ja. Så blir det problemer etter hvert. Ja. For det som er at det kommer programmet på TV som handler om nødlidende. Og da kan du ringe inn. Mm. Og det har jeg gjort. Mhm. Jeg ønsker å hjelpe. Ja, det forstår jeg. Og det har jeg sagt til dem. Jeg har jo vært bare med og bidratt. Jeg har gitt dem masse forskjellige ting. Jeg har gitt til UNICEF. Jeg har gitt til Redd Barna. Flere sånne som, hvor du kan stå og ringe nå og betale inn. Ja, det forstår jeg. Og det har balla på seg, det fortalte du meg jo. Ja, det ble 90.000 kroner. Det har blitt mye penger, ikke sant? Ja, og forrige gang jeg hadde det problemet, da sa jeg at da måtte dem, det kunne ikke jeg, det må de ta da med TV-selskapet, som sender disse her reklamene. For jeg gjør det jeg får beskjed om. At det ringer inn nå. Ja, men du forstår også at det er ditt valg om du ønsker å støtte den tjenesten. Ja, jeg er med og støtter, ja. Ja, men du forstår at det er ditt valg om du ønsker å bruke dine penger og gi til den tjenesten? Ja, jeg betaler gjennom mobilen, som de gir beskjed om. Ja, men de bestemmer jo ikke at du skal gjøre det. De spør deg om du ønsker å gi, og så får du mulighet. Nei, de sier, det står ring nå, står det. Ja, det er riktig. Og så står det nummeret. Ja, det er riktig, men det er jo da en reklame. Ja, ja. Som jeg da følger. Ja, det er da ikke en ordre, det er en oppfordring. Ja, som jeg tar. Ja. Jeg ønsker bare å hjelpe. Ja, men hvis du skal kunne hjelpe, så må du også kunne hjelpe av dine penger, forstår du? Ja. Ja. Men jeg har ikke noen penger selv. Nei. Jeg har bare trygda mi. Og da bør du også avstå fra å gi, hvis ikke du har nok til å gi, så bør du også avstå fra å gi, og la de menneskene som har tilstrekkelig til å gi. Men de synes jeg er en sånn utakknemlighet. Ja, men... Jeg har fått diplomer og greier, fra blant annet Redd Barna. Ja, fordi pengene de har fått av deg, ikke sant? Men nå kommer... Ja, av mobilselskapet skal du få det da. Ja, men du kan ikke bestemme om mobilselskapet skal gi penger til dette selskapet. De har masse penger. Ja, men det må mobilselskapet få lov å velge å gjøre selv. Jeg har begynt å gi på internett også. Ja. Og der kan jeg gi. Ja, det er nok også en ganske dårlig idé, for det er også penger som du kommer til å bli holdt ansvarlig for. Da kommer de til å ringe. De kommer til å ringe deg med krav på samme måte som mobilselskapet har gjort. Du blir bra med Göteborg. Post for the ladies. That's a goodie. That's a goodie. And the whole body. Okay. Your picture of the whole body? Yeah. Yeah, the body picture. Just a sec. Hva er det? Det er helt rolig. Vet du, du må sette kopp for deg. Takk. Er du single, du, eller? Er du single for age? Maybe you go fika? Press button? Ja, det sier. Kan vi bare ta det sammen, vi to? Bare sånn... Kan du ta bilen? The whole budging? Yeah, just... Like this, yeah. Yes. It's a camera for it. What? Is it okay with the camera? Ah, just a memory of Sweden for it. But, yeah, it's not that. Also,
Are you talking? Oh, I'm talking. You're taking it? Yeah. That's a good one. Skal vi to eller tre gå og fika litt eller noe sånt? Nei, jeg tror at vi skal gå og ete alldeles ensomme, faktisk. Nei, ja. It's all yours. You can have a party. All right. Don't say I didn't try it. Ja, ja. Ta litt av ditt glass med fanta her. Jeg sitter der. Det jo helt gratis. Den glade glass, det så godt når det gratis. Ja, det jo helt, helt nydelig, den Fanta. Ja, jeg kom fra Tyskland. Jeg sitter der med boka. Det så dyrt i Norge. Ona Fyr, Fyr, av ingen ringer enn Ingebrigt Sten Jensen. Og et av hans hovedpoenger, det at hvis du skal overbevise andre om noe, så må du ha en begeistring for å formidle det, for det nemlig smittsomt. Og da lurer jo selvsagt vi på, hvis du skal overbevise andre om noe, holder det da bare å vise begeistring? Jeg møtte opp på patentstyret, hvor man egentlig skal være veldig konkret og tydelig, og prate med masse begeistring, om ikke en dritt. Svær kylling, hyggelig. Spør jeg. Ja, jeg har et forslag til et konsept. Jeg tenker, her må vi kjøre på når vi skaper et winning team. Og jeg mener at nøkkelen til suksess det å ha en fighting spirit. Og vi skaper en positiv sirkel. Alle må dra i samme retning, og vi får skuta på rett kjørn. Vi tar en vanskelig situasjon, og vi snur den til vår egen fordel. Ja, sikkert, men... Hva er konseptet? Hva er området ditt? Ja, detaljene lar vi ligge her. Altså, vi skal skape et winning team, hvor jeg mener at gutta må levere i bunn. Og vi skaper en positiv sirkel. Ja. Og hva skal jeg hjelpe deg med? Hjelpen kommer, jeg tenker. Jeg er rett mann på rett sted. Den som sover synder, en himmel full av stjerner, blått hav så langt du ser. Her kjører vi bare på, vi setter alle kluter til. Vil du at jeg skal være med på dette konseptet ditt, eller hva er det du er ute etter? Konseptet er ikke så viktig enda. Først jeg har ikke spurt om konseptet er viktig, jeg spør hva du vil ha av meg. Skal jeg svare? Skal jeg fortelle deg om noe? Skal jeg si noen ting? Skal jeg gjøre noen ting? Jeg tenker, her må vi alle tenke positivt. Vi må skape en positiv stemning. Vi må våge å stå som Daniel. Jeg snakker om alle mennesker vi kjører på. Jeg kan fortsette og fortsette. Her er det stor takhøyde. Kruttet må ikke finnes opp på nytt. Det må bare brukes på andre måter. Ok, da skal jeg være mer konkret. Du har enda ikke sagt, du har ikke spurt om noen ting. Du har ikke stilt ett spørsmål. Du har ikke bedt meg gjøre noen ting. Ergo? Vi må la arbeidsoppgavene. Ergo har jeg mange, mange arbeidsoppgaver. Men jeg har mange arbeidsoppgaver. Vi må kjøre på. Vi snakker klingende mynt og stormende jubel. Jeg hører at vi er like, og vi snakker samme språk. Dette er bra. Du er rett kvinne på rett sted. Kommer med holdningen hvor vi tenker positivt. Høyt henger de, og blide er gutta. Jeg har mange som leverer i bunn. Aldri vært. Vi har et lagspill her, jeg har ideene på plass, vi må bare kjøre på, det er det eneste som gjelder, skal man oppnå suksess. Hei. Hei, Kristian Mikkelsen heter jeg. Ja, det var fint at du hadde litt grann tid, da. Ja, men det er alltid tid, vet du. Jeg ønsker jo et relativt stort hus, og da er det jo dere jeg kan spørre om råd i forhold til hvordan jeg vil ha det inne i huset, ikke sant? Ja. Fordi jeg er jo veldig opptatt av... veldig opptatt av dette her med ventilasjon. Så at du ikke blir sånn innestengt luft. Hvis du... Hvis du bruker en av de, jeg vil tro du finner noe i katalogen der, på Flexit eller noe sånt nå. Mm.
så vil de kunne kjøre. Ok, men for du med og så tegner inn ventilasjonsløsninger og sånn, eller? Ja, altså vi tegner vel det som Plexit nå har her, for eksempel. Ok, men går det an også å få det litt mer, eller? Jeg synes ofte det kan bli litt innestengt luft i de husene jeg har hatt før, og bodde i før. Det blir veldig sånn tung luft der inne. Er det mulig å installere noen sånne avtrekksvifter eller noe sånt på enkelt av rommet, så man oppholder seg mye? Ja, det kan virke som du trenger det. Takk for i dag. Takk for et skikkelig hyggelig publikum. Og vi ønsker dere hjertelig velkommen tilbake neste uke. Ha det bra! I neste episode sjekker vi hvor mange ganger man kan forsyne seg med Statoil-koppen. Jeg vil si, hvor mange kopper er vi nå oppe i? En fjerde kopper. Fjerde. Da tar vi tre kopper til, så er den full. Vi ser også om en alternativ mediciner kan få jobb som anestesilege. Men hvordan vet du at pasienten sovner når du sitter hjemme og gynger? Hvordan vet du at pasienten sovner da? Da, hvis jeg ikke sovner, så får jeg tilbakemelding på det. Det er ikke noe. Det er bare å glede seg til Kjetil og Kjartan Show neste onsdag. Straks får du nyhetene som oppdaterer deg på brandsituasjonen i California, deretter været og sportsnyhetene. Om Fremskrittspartiet er blitt mer uspiselig som samarbeidspartner etter Amin Osmundsen-bråket, spør vi i omgang 21.40. Få så med deg kveldens episode av Brothers and Sisters klokken 22.30 i kveld.